konferanse. 4. juni 2018 så samlet et 20-tals tillitsvalgte seg i Stavanger for å diskutere industripolitikk. Eller mer korrekt, med den manglende industripolitikken hos norske politikere. Og her går det fort. 10. januar under stiftelseskonferansen i Bergen ble industriaksjonen etablert med styre- og arbeidsutvalg. Men industripolitikk, det er mye mer enn industri. Uten stabil, høy sysselsetting og organisasjonsgrad, uten et arbeidsliv med høy produktivitet, ville ikke velferdsstatens økonomiske grunnlag vært til stede. Uten de fagorganiserte streikemakt inn mot viktige industrinæringer, ville arbeiderbevegelsen aldri oppnådd sin politiske styrke og samfunnsformenes kraft. Men for snart ett år siden vedtok Stortinget norsk tilslutning til ACER. Målet med EUs energibyrå er å harmonisere europeisk energipolitikk og strømpriser. Flere har tatt ordet for at dette er et inngripen i norsk suverenitet. I Norge er dagens kraftkrevende industri fortsatt prisgitt de samme konkurransefortrinnene som for 100 år siden, med trygge rammevilkår og stabile lave strømpriser. Hvis norsk energipolitikk underlegges EUs indre marked, mister industrien denne tryggheten. Harmonisering vil bety en varig dobling av norske strømpriser. Konsekvensen vil være en avvikling av kraftkrevende industri i Norge, noe som vil føre til nedleggelse av verdens reneste prosessindustri. Der utenlandske aktører innen samme bransje vil ta over produksjon, da med mindre restriktive regler i forhold til miljøet og med større konsekvenser for klimaet. Aldri har det vært et større grasrotopprør mot styresmakten mot å gi fra seg selvråderetten over norske ressurser. Men 22. mars 2018 velger stortingsflertallet å stemme mot folkets overbevisning og for tilknytning til ACER. ACER-saken er ett av mange eksempler på at politikerne ikke forstår industriens betydning for nasjonen. En annen viktig sak for oss det er kampen mot sosial dumping. Kapitalens motvilje til rettferdig fordeling av verdiskapingen er ikke endret. Et eksempel på det er den massive bruken av innleie av arbeidskraft fra lavkostland. I store deler av arbeidslivet så brukes midlertidig arbeidskraft fra bemanningsbyrå i forhold til rekruttering i stedet for ansatt fast, med store konsekvenser for den norske arbeidslivsmodellen. Sosial dumping og arbeidslivskriminalitet er det alvorlige etiske problemene med bemanningsbransjen. Men i tillegg er det et problem at bemanningsbyråene ikke tar ansvar for produktivitet, HMS og kvalitet på produktet, samtidig som at utleiebransjen har margin for tjenester si i raten. Det er en forretningsidé som det er umulig å tape penger på. Og denne modellen står i sterk kontrast til den norske arbeidslivsmodellen. Og vi ser at innleie fra lavkostland påvirker produktiviteten og grunnlaget for lønns- og arbeidsvilkårene for dem som er fast ansatt. Hele poenget med bruk av arbeidskraft fra lavkostland er å innføre konkurranse i forhold til norske lønns- og arbeidsvilkår. Konsekvensen av denne arbeidslivspolitikken er sosial dumping med lave lønninger og arbeidsvilkår etnisk norske ennå ikke vil akseptere. Arbeidslivspolitikken som føres i dag legger press på norske lønns- og arbeidsvilkår etablert gjennom 100 års arbeidskamp. Industriaksjonens mål er ikke å stoppe arbeidsinnvandringen. Vårt mål er å stoppe sosial dumping så arbeidsinnvandrerens hverdag ikke skal bli vår hverdag. Vårt mål er at vår hverdag skal bli arbeidsinnvandrerens hverdag med verdige lønns- og arbeidsvilkår. Men skal aksjonen bli en politisk kraft fram mot valget i 2021, så trenger vi både medlemmer og penger. Så jeg oppfordrer til å lese flyeren, ta med den hjem, gå inn på industriaksjon.no og meld dere inn. Minste årskontingent er 5000 kroner. Det er selvsagt greit å bidra med mer. Min klubb, Verkstedklubben Kverne Verdal, har bevilget på årsmøtet 30.000 til industriaksjon. Rammevilkår for kraftkrevende industri og sosial dumping er to av flere politiske temaer vi ønsker å jobbe med. Vår overordnede målsetting er å få etablert en nasjonal strategi for industriell tenking, slik at vår politikk blir de politiske partiene sin politikk. Derfor inviterer vi forbund og klubber til å bli med. Sammen bygger vi fremtidens Norge. Takk for oppmerksomheten.